Is she the one? Melodi G. Vi inne I en stim med artister som står på helt egne ben. Den neste artisten kommer fra Hareid, da 34 år gammel. Sist gang du så henne på TV, sang hun sammen med Paul Young. Drømmen å gi ut egen plate, og sceneerfaring det ingen mangel på. Teater, TV, film og dansebandsjobber står på denne unge kvinnens meritliste. Rebecca Voldsdal har skrevet musikk og tekst og fremfører diskolåta You Ain't Seen The Best Of Me Yet. Med Rebeccas ambisjonsnivå vi faktisk villige til å tro på det. Rebecca spiller både kontrabass og piano, men begge instrumentene står hjemme I kveld. Grunnen kan selvfølgelig være at det noe upraktiske greier å ha med seg på en Harley, for her kommer hun, Rebecca og Melodi H, You Ain't Seen The Best Of Me Yet. Don't break my heart, don't walk away. 'Cause you ain't seen the best of me yet.